Jeg har ikke drept Rigmor Johnsen. Natt til 7. desember 1957 blir jeg arrestert, mistenkt for et sykkeltyveri jeg ikke har begått. Mens jeg sitter i politiets varetekt, kommer det melding om drap i Skippergaten 6B. Jeg blir umiddelbart mistenkt. Et halvt år senere dømmes jeg til livsvarig fengsel, samt 10 års sikring. Jeg sitter inne i 16 år og 4 måneder, store deler helt isolert. Men jeg har ikke gjort det som jeg er dømt for. Jeg har nå kjempet i mer enn 50 år for å bli renvasket. Kjemp for gjenopptagelse. Det gjelder vår alles rettssikkerhet.